Hei du. Er det masse? Så bra. Nå blir det å stable inn i sykkelen, sånn at jeg kan kjøre en rute og ta det som er sist bakerst da. Bangorama. Her er det plass til 750 kilo går det. Så det er ganske tungt. Her får jeg plass til en hel Europall inn. Brems, gass og tråkkere her. 25 går den. Det holder det. Lader en gang i uka, ikke det en gang. Da kjører den ikke helt tom. Veldig bra, veldig fornøyd. Den er lett og fin å kjøre. Kan laste tungt og masse egentlig. Så det er ålreit. Nå er sykkelen full og klar. Da er det bare å starte den og kjøre på. Denne fikk ikke plass baki. Ja, der. Jeg synes det er veldig flott. Det er absolutt moro å se at det fungerer så bra. Og det, når du tenker på miljø og alt her og indre bykjerna, så er det kjempeflott. Sånn! Takk. Da er det to pakker her. Sånn! Tusen takk. Kjenn de der. Herlig. Takk skal du ha. For det var en fin dag. Du også. Jeg synes det er et godt prosjekt. Det får mindre trykk på de tyngre transporten da, i sentrummen. Så det er et godt prosjekt dette her. Den er veldig fin. Veldig fin. Kommer fram overalt. Forbi lastebiler og små smug og gater og alt. Brostein og... Veldig fornøyd.